Vi er i Tømmertunet, nærmere bestemt Rypetoppen. I går så var det sol, i dag så er det litt regn, men vi gleder oss akkurat like mye uansett. Ta oss og se på hele her. Har regget til caravan på Dollaråsen ut på Rampton Camping. Rett ved siden av Petters cabbywagon, Spacecar. Naboen stepper opp med grillskudd mot selveste broiler. Jeg har 800 brennere og bobbel bakast. For størst gir, gjør meg vild, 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 størst gir, gjør meg vild. Dere kan, dere har en engangsgrill. Det var så feil vei. Klart! Hent på! Nå er vi trege. Hvis vi skal stå her, da kan vi ikke rømme. Men det er du som må gå ned først. Ja, da står jeg med fire stykker. Nei! Jeg har aldri vært mer nervøs i hele sitt liv. Hvem er jeg her med? Men la meg ikke nervøs for å klatre, da. Det skal sies. Aurora! Aurora, ifra? Tynset. Tynset, og? Vilja. Vilja. Fra Valdal. Fra Valdal. Ja, Vilja. Det går noen rykter om at dere synes at Andreas er den kjekkeste instruktøren. Hvorfor synes dere det? Har jeg sagt det? Går noen rykter om det? Nei, det er noen på rommet vårt, men jeg synes ikke. Det er ikke vi der! Det er andre på rommet, det er ikke meg, mamma! Det er jo deg! Nei! Jeg vet ikke om det en gang! Det ser ut som at det kanskje ble litt for mye tap. Vi hopper videre. Se bare. Hvem er jeg med nå? Hva heter det for noe? Hva heter ni? Ja, ah, jeg heter Ludvig. Ludvig? Kan jeg gå? Du heter Ludvig? Nei, jeg vil ikke gå. Nei. Hva? Altså, Edvin! Du får ikke gjøre det. Ok. Ja, men hvor kommer du fra? Odda. Odda? Men du er litt svensk. Ja. Ja, Sveriges nye langrennsstjern. Ja. Ja. Men hva har du gjort i sommer? Bada. Bada? Masse. Ja. Hva tykker du om, eller hvorfor meldte du deg på Camp Meråker? Fordi jeg liker ski. Ja. Flott. Se på her. YouTube-video. Se på her! Ja, så er det med fire gutter som heter for... Alexander. Yeah. Aksel. Christian. Marius. Ja, hvordan har det gått på campen så langt da? Bra. Ja, ja, vi har hoppet der. Se nå, nå skjer det. Hopp! Ja, slik ser det ut. Nå man hopper. Det har blitt en angus. Ja, og så har vi tatt og... Jeg kom med feil sko til skiskytterøkt. Du kom med feil sko? Ja. Fordi det var en som sa det. Han heter... Og så står det der. Ja. Og så da... Det kommer til å være med i videoen, vet jeg. Så, men han sa det til meg, og så ble jeg irritert. Men du rakk å skytte. Ja. Og så, dette blir kuttet ut av. Han heter Sondre. Ja, og så, når vi sa navnet, da sa vi jo feil rekkefølge. Så kan du klippe til det også. Alexander. Ja. Christian. Aksel. Marius. Kan du gjøre sånn at det kommer flamme i hånden? Ja? Sånn. Sånn, nå kom det med i videoen. Ja. Nei, jeg tror vi får ta oss og se på hele her. Ja, der har vi en intervju
Og intervjuet er dette for? Linnea. Spør intervjuobjektet. Emilie. Det er interiøret som stiller spørsmålene, ikke kameramann. Hva synes du om denne campen? Bra. Hva med rypetoppen? Bra. Svar litt mer. Kjempebra. Litt mer. Detaljert. Artig. Sjåfører! Vi er på dag 2, vi er på økt 3. Vi har hatt styrke før i dag. Vi har vært i rypetoppen før i dag. Nå skal jeg starte med bandy rett bak meg. Vi har fått med oss Emil Iversen til å kjøre teknikk. Dette tror jeg blir knalløkt. Da skal vi se på det her. Det som skjer nå er at det ruller seg skøyting. Ungene trener med Emil Iversen som står bort på vei. Plukker opp noen tips. Skjøp her. Yes, da er vi ferdige med økt her med Emil Iversen som har vært og sagt noen kloke ord. Hva har du sagt til guttene og jentene her i dag? I dag har vi hatt litt fokus på balanse. En liten sånn treningsøvelse som jeg fikk selv av mine som går på balanse på skøyterski. Det tror jeg man kan egentlig ikke få for bra balanse. Så det er mye lettere å øve på enn når man er din alderen, så jeg fikk prøve seg litt. Men jeg må si at det var egentlig fra yngste til eldste gruppa var det skyhøyt nivå. Det var veldig bra dobbelt. Altså, jeg visste ikke om de kunne gå dobbelt. Vet du å gå dobbelt? Så, ja, ja, det var liksom ikke. Og de gikk fint på ski, så imponerende å se. Vi har noen fremtidige skitalent her. Det er ikke noe tvil om det. Nei. Så lenge de ikke blir lei, da. Det kan jo bli det. Jeg prøvde å si det til den siste han her, at du må huske hva det er artig, men står de i det, så er ikke noe tvil om at de alle her ligger bra an i utviklingstrappet, i hvert fall. Så artig å se. Det er godt å høre. Hva tror du om sommerskiskolen her og alt annet som foregår her? Tror du de har det artig på camp? Jeg håper det. Ja. Det er noe artig å være her og si hei, for jeg husker selv det var når jeg har vært på ski- og fotballskole her 15 ganger, som totalt. Så jeg har vært instruktør noen år i ettertid, men det var jo sommerens høydepunkt. Ja. Og jeg måtte spørre om det var disco, for det husker jeg enda nervene der når du skulle by opp en jente fra Kjelsås eller hvor det var, og det var ikke måte på. Så jeg skulle ønske å ha litt mer selvtillit på den tiden, ja. Så jeg var nok ikke den fremste rekka der, men vi hadde det veldig artig. Og for min del så var det ikke så mye fokus på treninga, men det var mye fokus på det andre. Men det, å finne litt kombinasjon, eller det som er bra med skiskole, det skal være tøffe treningsøkter, men det skal være moro. Det, det er ikke noe VM eller OL som ligger og lurer etter vinteren her, så det er viktig å ha det artig. Og det er skiskole perfekt sted for å få det. Ja. Kloke ord fra en meget god skiløper. Da er det bare å følge med videre.